Nå det sånn at det skal handle om samfunnsansvaret vi har I NRK. VG har jo det også, det så vi jo et godt bevis på her nå. Mens NRK har et slags utvidet samfunnsansvar. Ja, det har de. Altså NRK sitt samfunnsansvar, det oppsummert I noe som heter NRK-plakaten. Og akkurat nå I disse dager så holder Kulturdepartementet på å revidere denne plakaten I en ny stortingsmelding som skal legges ut rett før sommeren. I den forbindelse så har departementet gitt nordiske mediedager oppdrag å finne ut hva ungdom på deres alder mener om NRK, og hva dere vil at NRK skal være for ungdom. Ja, vi skal rett og slett gjøre et stykke viktig arbeid helt til slutt der. Hente ut de siste kreftene vi har nå, I hvert fall, eller dere trenger noen til å komme dere på bussen og sånne ting også. Mm. Men det vi skal gjøre rett og slett å lage ungdommens NRK-plakat. Det jo sånn at Kulturdepartementet og NRK, de representert her nå, sitter og venter, veldig spente. Og så skal vi nå I fellesskap være med å utforme ungdommens NRK-plakat. Ja. Og denne våren så har elever på videregående skoler over hele landet vært med på NMD sin undersøkelse for å finne ut mer om dette. Nær 2000 elever har svart på undersøkelsen, altså flere enn dere som sitter her I dag og som streamer dette hjemme. Og også folk fra NRK sine distriktskontorer over hele landet, de har vært ute og snakket med elevene om hva de mener om NRK og hva de ønsker at NRK skal være. Nå skal dere få noen glimt fra det. Hvor mange av dere har hørt eller sett på NRK, eller lest noe på NRK siste uka? Oi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ungdommer generelt ikke så mye på TV lenger, som kanskje før. Nå vi med på nettet og Facebook og hele den pakken. Jeg ser veldig lite på NRK. Jeg føler at det for dem som litt eldre enn jeg. Jeg vet at mormor ser mye på NRK da. Viktigste problemet deres vel at folk ikke klar over at NRK 3 faktisk rettet mot ungdom. Det det mange her I gruppa som ikke vet engang, og det jo noe de burde ta tak I. NRK for meg jo en sånn, hvis jeg ikke har noe annet å se på, så setter jeg på NRK. Jeg synes det veldig bra, tar opp mye kule ting og fokuserer på veldig bredt publikum. Jeg vil at NRK skal ha flere dokumentarer som rettet mer mot ungdom, og mindre historie, men kanskje mer musikk og reiser. Jeg vil at NRK skal ha lengre rettigheter til serier på nett. Jeg vil at NRK skal la forskjellige aldersgrupper lage sin egen underholdning. Ungdommer lager ting for ungdommer, voksne lager ting for voksne, så videre. Ungdommer vet jo best hva ungdommer var. Hva tror du det blir 15 år frem I tid? Tror du du kommer til å bruke NRK mer eller mindre da? Det kan ikke bli mindre I hvert fall, så antageligvis mer. Ja. Som vi ser så har jo NRK tydeligvis noen utfordringer når det kommer til å nå de unge. Og nettopp derfor så denne undersøkelsen veldig viktig. Og like viktig den jobben dere skal gjøre nå, for nå kan dere være med på å forme hvordan ungdommens TV-tilbud blir I fremtiden. Ja, det som I undersøkelsen så kommer jo derblant flere av dere med mange meninger inn. Det har blitt samlet, knadd og spyttet ut I andre enden. Så har det da liksom utformet seg 10 ganske like meninger, altså de 10 mest populære eller de 10 mest gjentatte meningene. De skal dere snart få opp på skjermen, men aller først så det sånn vi skal prøve da. Når vi prøver så det med en viss usikkerhet, men vi skal få det til, skal vi ikke det? Ja. Alle sammen kan ta fram mobilen, for de som ikke har kjøpt seg en mobiltelefon. Ja. Å, det liker dere. Det har dere gjort før. Har alle mobiltelefon? Ja. Det kult. Herregud. Gratulerer. Ja, så går vi inn på en side som heter www.kahoot.it. Alle sammen gjør det. Og så får dere da denne gamepinnen. Mm. Som dere kan se på skjermen her, 390790. 390790. Og det kan enda bli litt tregt, siden det såpass mange som prøver seg her. Mm. Det lov å tulle med 3G fortsatt, det ikke ja, det? Ja, det lov. 3G tregt, altså. Mm. Ja.
Ja. Og da kan dere jo også slenge på et nickname. Ja, og det kan være deres ekte navn, det kan være et køddete navn, sånn Tisseprinsen, eller altså, det, samme for oss, så lenge dere med. Det det viktigste. Det en som har sendt oss masse meldinger, som har Lillemann, så ikke ta Lillemann, det ditt Lillemann. Den tatt. Gjør det, og så skal vi komme tilbake til selve avstemningen. Det blir jo da sånn at alle de 10 påstandene eller meningene, de kommer da etter hvert opp på skjermen, hvor deres oppgave å finne ut av hvilke 5 meninger dere mest enige i. Så det vi gjør nå at vi kjører på med neste slide, hvor det står du har 30 sekunder på å stemme, og den det blå feltet som etter hvert kommer, det blir da ja. Alle vet hva ja betyr? Ja, nei. Og så trykker dere på rødt eller bare ikke stemmer når dere tenker at nei, den her ikke så viktig for meg. Dere kan da stemme på 5. Ok, da la oss gå gjennom. Det en annen slide som sier noe veldig viktig? Du skal stemme på 5. 5 av 10 påstander, ja da. Det en annen slide? Hvordan det med deg, Slide Hill, som vi kaller det? Nei. Slidey Joe. Da har vi ikke den. Det vi skal gjøre nå at vi skal lese opp de 10 meningene. Dere skal tenke, og tenk selv. Ikke sant? Du ser veldig mye på som sitter helt i enden her. Ja. Dette skal skje nå. Bruk huet, da. Her de 10 meningene. Her De 10 meningene. Dere mener ingenting. Dere mener NRK tipptopp. Takk for i dag. Kjempefint. Nei. Hei! Ok. Jeg vil ta den første, Erik. Det skal du få gjøre. A. Vi vil at NRK skal produsere flere programmer for unge. I dag de aller fleste programmene rettet mot enten eldre eller barn. Nei, vi skal ikke si sånn. Nei, ok. Vi skal si B. B. B! Woo! B. Ja, jeg begynner å lese B, ja. Her står det med en liten skrift, og det kommer etter hvert på den andre skjermen. Der kommer nøttet. Vi vil at NRK skal være mer internasjonalt. Det vil si ha flere serier, filmer og dokumentarer fra andre land. C. Vi vil at NRK skal sende flere humorprogrammer, serier, filmer og dokumentarer og legge dem lett tilgjengelig på nett. De må ligge der lenger enn i dag. D. Vi vil at NRK skal lage en egen ungdomskanal, A. Ungdommer til ungdommer, for eksempel av medelever i praksis. Skill bedre NRK 3 fra NRK Super. E. Vi vil at NRK fortsatt skal være reklamefritt. F. Vi vil at NRK skal reklamere mer for seg selv, også på sosiale medier, om hvilke ungdomsprogrammer som går når og hvor. Det ikke lett å finne ut av det i dag. Ikke lett. G. Vi vil at NRK skal ha en egen nyhetssending for ungdom hver dag om hvordan unge bidrar i samfunnet nasjonalt og internasjonalt, blant annet innenfor skole, organisasjoner, idrett og kultur. H. Vi vil at NRK skal ha unge programledere og nyhetsankere med ulike dialekter. Altså Hasse Hope ryker, for han 29 år og snakker Oslo-mål. Jeg 29 år i 10 år til, I. Vi vil at NRK skal ha studentrabatt på lisensen. J. Vi vil at NRK skal ha flere intervjupersoner, kilder og gjester som ungdom kjenner til. Da vil programmene bli mer interessante for ungdom. Det var de 10 kravene, og av disse 10 kravene til NRK så skal dere altså stemme ut 5 stykker som skal gå inn i ungdommens NRK-plakat, og den skal da bli overrakt Kulturdepartementet etterpå. Så da det egentlig bare ett spørsmål jeg har til dere, og det Dette har Hassa gledet seg veldig til det her, så ikke skuffa han akkurat nå. Dere klare? Ja! Ja! Hadde du ikke noe oppfølging? Ja. Det ikke sånn, skal vi ikke lage den fjorten? Skal vi lage den beste plakaten noensinne? Ja! Jeg tror de har forstått det. Skal vi bare fortsette? Vi gønner på! Da det sånn at fra nå så kan dere stikke nesa ned i denne mobiltelefonen, som de fleste har anskaffet seg. Da får dere cirka 30 sekunder på dere, og jeg regner med at det begynner omtrent nå. Nå det jo sånn at Q1 det at vi vil at NRK skal produsere flere programmer for unge. I dag de aller fleste programmene rettet mot enten eldre eller barn.
Blå er ja, nei er rød. Og som vi ser, vi har ikke veldig god tid. Og så kommer, nå telles det ned, dette er spennende. Vi vil at NRK skal være mer internasjonalt, det vil si ha flere serier, filmer og dokumentarer fra andre land. Tenk nå. Ikke bruke opp alle stemmene. Nei, men bruk huet. Små grå. Ja, folk ser ganske ferdig trygt ut her, spør du meg. Ja, litt. Tegn opp. Da kommer neste. Det altså se. Vi vil at NRK skal sende flere humorprogrammer, serier, filmer og dokumentarer og legge dem lett tilgjengelig på nett. De må ligge der lenger enn i dag. Boom. Neste gang så vil vi kanskje legge på litt musikk. Ja, det tror jeg hadde her. Gjort. Da vi over på neste. Time up står det her. Vi vil at NRK skal lage en egen ungdomskanal av ungdommer til ungdommer, for eksempel av medieelever i praksis. Skill bedre NRK 3 fra NRK Super. Jeg får en melding inn fra en av dere om at vi kan sette på en musikken deres. Jo, spennende. Hvem som sendte deg? Kanskje du kan... Nei, ikke fokus bort nå. Yep. Det fikk jeg beskjed om i sted. Den grei. Time up! Hei! Da det E. Vi vil at NRK fortsatt skal være reklamefritt. Nice. Og her skal det svares der omtrent. Ja. Jeg ser... Ja. Det noen som bruker røde ark. Det veldig analogt. Det tar vi ikke med i beregningen. Get a mobile dog. Vi får en melding om vil du bli med på kino med meg. Ja, hvis det i Haugesund, så kan vi ses der i morgen klokka 9. Ja. Ja. Og der nevnte jeg også Haugesund-gjengen, som har sendt meldinger. Hvorfor nevner du ikke Haugesund? Ja, det var nødt. Så er det F. Vi vil at NRK skal reklamere mer for seg selv, også på sosiale medier, om hvilke ungdomsprogrammer som går når og hvor. Det ikke lett å finne ut av det i dag. Stem i vei. Da det altså fire igjen. Så vet folk det. Nå dirrer telefonen her, men jeg skal ikke la meg friste å lese flere meldinger nå. Nei. Dere har vært flinke hele dag, men nå kommer det mye barnsler. Ja. Okay. Vi vil at NRK skal ha en egen nyhetssending for ungdom hver dag om hvordan unge bidrar i samfunnet nasjonalt og internasjonalt, blant annet innenfor skole, organisasjoner, idrett og kultur. Rare folk på scenen. Vi tidlig. Det tre igjen. Og vi vil at NRK skal ha unge programledere og nyhetsankere med ulike dialekter. Det har ikke vi. Vi har ikke det. Eriksson. Jente 16 fra Bergen, kanskje? Eller gutt 17 fra Haugesund? Mm. Ok, folkens, det to igjen. Hasse, du skal få lov til å ta den neste siste. Takk skal du ha. Jep. I. Vi vil at NRK skal ha studentrabatt på lisensen. Jo, men ikke si det høyt. Det ikke noe spennende. Må ikke påvirke gruppa. Studentrabatten blir på 1%, kan vi legge til der da. Jeg skal ikke påvirke dere der.
Der dere ferdige med å stemme på den. Da tar vi den aller siste. Vi vil at NRK skal ha flere intervjupersoner, kilder og gjester som ungdom kjenner til. Da vil programmene bli mer interessante for ungdom. Stem på det. Og så er det da sånn at nå regner vår datamaskin, altså lekkere, smekkere Emma, kjenner til den referansen? Nei, det fra tidligere 90-tallet. Ja, nei, det regner ut det. Vi får svaret, og vi skal også skrive på en flip over. Hvor har vi den? Det var litt spennende. Der kommer den! Hei! Da gir vi en stor applaus til flip over mannen eller kvinnen. Det kvinnen! Fantastisk. Veldig bra. Takk skal du ha. Den bært akkurat som den OL-illen har jo bært den fra Kulturdepartementet som ligger i Tromsø. Så vet alle det. Da det sånn at vi skal stå og tørrprate i ett minutt, for nå regner man på ting. Men hvorfor tørrprate? Når det har kommet 200 meldinger på et kvarter her nå, og Øystese-gjengen har skrevet 100 meldinger om hvorfor nevner du ikke Øystese? Er det noe vi har nevnt i kveld? Er det noe vi skal spare til nå? Fordi det som greia Øystese, at vi... Altså, dere jo trege, det vet vi, men dere veldig kule når det først her. Det. Men det vi gjorde, vi øvde oss på et ordentlig Øystese-rop, som vi skal presentere for dere nå. Alle sammen som ikke fra Øystese, reise opp. Så kjører vi den. Stillingen 2-2, men så kommer Frank Bolla og skårer siste målet, og da sier vi... Øystese! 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 Det holder. Veldig fint. Sett dere raskt ned, de blir høye på seg selv. Jep. Fornøyd? Ja, her går det bra, Erik. Her har vi resultatene. Ikke noe stress. Ja, takk. Kjør på. Ok. Første som har gått videre til Idol er A. Vi vil at NRK skal produsere flere programmer for unge. I dag er de aller fleste programmene rettet mot enten eldre eller barn. Du kan få denne, altså. Bra. Det er snart tid, Erik. Altså, det som er fint nå, at nå kan vi alle... Vi er veldig opptatt av barten til Hasse, men... Herregud, se på den kroppen bakfra, da. Så begynner oppe ved nakkepartiet. Ja. Nei, men det er helt vanlig kropp, herregud. Det er nakken de fleste faller for. Den god å stryke på. Det har jeg gjort. Husker du det, Hasse? Ja, jeg husker det. Jeg har prøvd å fortrenge det. Vi sov på samme rom i Falun i 2 uker. Det kommer ingen flere historier enn det. Vi går over til det neste dere har valgt. Og det er en litt kortere enn. Det kan være praktisk for Hasse. Han fikk også beskjed om å prøve å få inn alle punktene på én. Vi ser nå hvordan det går. Ferdig. Ja. Nummer to, det er B. Vi vil at NRK skal være mer internasjonalt. Det vil si ha flere serier, filmer og dokumentarer fra andre land. Og hvis vi nå går over på ryggpartiet til Hasse, så ser vi at det er flott. Neida. Ja, kom igjen da! Stakkars. Han gjør jo ingenting ut av seg nå. Nei, jeg gjør ikke det. Men er det en liten sprettrumpe vi aner der, eller er det... Altså, jeg hadde veldig feit rumpe da jeg var liten, og så trente jeg. Og da ble den bare stram. Den var bare fyldig, det er ingenting gærent med det, Hasse, mann. Si fra når du er ferdig, da. Ja da. Det er bare 673 mennesker som ser på deg nå. Kan alle lese skriften hans? For det er jo Kulturdepartementet som skal få det her. Kan de skjønne noe av det? Ja. Hasse, nå er det 2 stykker som går. Nei, men seriøst, bli! Skal dere på do? Går dere på do sammen, dere to gutta? Tisser i kryss, det går aldri av moten. Det er bra. Neste. Så har vi kommet til det tredje punktet. Som er C. Vi vil at NRK skal sende flere humorprogrammer, serier, filmer og dokumentarer og legge dem lett tilgjengelig på nett. De må ligge der lenger enn i dag. Se på det her. Vil du ha denne rosen og gå videre? Ja. Synes dere Erik er flink til å improvisere? Ja, jeg synes også det. Jeg tar den siste tekstmeldingen.
For det er litt som å spille en slags... Fysøren, vet du hva? Siste er faktisk Erik er også sexy. Det vil si at, vet du om jeg har skrevet noe om Hasse? Skal vi se, altså det her masse hvorfor... Skal vi se, shout-out til Stanghelle... Hvem er den søteste NRK? Det svarte jeg på, Karl-Marie Sporten. Er det like god kompis utenfor jobben? Hva gjør dere på guttekveld? Spiller Ludo? Altså, jeg har jo... Hasse... Kan du fortelle historien som du fortalte da du brøt gjennom? Og hva er ditt egentlige navn? Hva er ditt egentlige navn, altså? Gjett, alle sammen i kor. Ja. Nei, det er jo riktig, det er jo kjedelig. Så vanskelig var det. Hans Christian, er det noen her som heter Hans Christian? Det er ikke som heter han, Inger. For det er jo et ganske dårlig signal du sprer ut til alle Hans Christianer der ute. Men Hasse har også sine fordeler og bakdeler, som jeg pleier å si. Ja, ja. Nå håper jeg at det er noen her fra Kulturdepartementet, da. Er okay. det? Ja, det er det, altså. Spennende. Neste Hasse kommer du til å være veldig glad i. Ikke nødvendigvis på grunn av argumentet, men at den er så veldig kort. Yes! Vi vil at NRK fortsatt skal være reklamefritt. Så det går som en lek. Det som gøy er at når kulturministeren vår skal lese der, så er det sånn... Jeg var en 7 år gammel guttepjokk som skrev dette. Den kommer til det heller. Nei, ikke det. Ja, og så den aller siste, som dere har valgt, og som kommer til å ha betydning faktisk for vår arbeidsplass. Det er jo egentlig ganske fantastisk å tenke på. Men det her har kanskje litt betydning for dere. For det er, vi vil at NRK skal ha studentrabatt på lisensen. Ja. Der sitter dere gjerriknarkene og bare klapper. Mere til meg. Jo da, det er fint det. 50 kroner er penger det jo, som jeg pleier å si. Boom! Kjempebra! NRK er representert. Er det ikke Tom Donald som sitter der i en annen plass? Det tror jeg. Hun er i hvert fall sjef for P3. Så det er bare å pitche masse programmer til henne, så får dere alle på lufta. Er det ikke det jeg kan si, Tone? Men det er Kulturdepartementet som skal få lov til å komme opp. Altså hvis vi sliter med å få av de lappene her, ja, så det, altså. Ryker alle bussturene hjem her nå. Som skal få lov til å komme opp på scenen. Og når vi får departementet på plass, så er det litt som i andre velfungerende land, som Nord-Korea, Russland, og så videre og så videre. Vi gir en stor applaus til staten, representert ved Bjørgulf Vinje Borgenvåg! Vær så god. Tusen takk. Hei. Veldig bra. Først og fremst, hva tenker du om det arbeidet deriblant mange av disse elevene har gjort? Jeg fikk vite litt om det før i dag, og jeg fikk jo vite at det har kommet inn egentlig over 600 forslag, som ble til disse 10, som nå har blitt til 5, og jeg synes det er utrolig bra at det har vært så stort engasjement, og så mange mener så mye om NRK, for vi så jo også en film om at mange kanskje ikke er så opptatt av NRK. Og det er jo litt bekymringsfullt da, hvis det både skal være reklamefritt og det skal være billigere, så må jo noen betale. Så grunnen til at vi har NRK er jo for at vi skal ha nynorsk, har særskilt ansvar for å fremme nynorsk, for samisk, for ungdomsprogrammer, for barneprogrammer, for norsk kulturvern, for mye rart. Så da er det utrolig viktig at dere som er fremtidens et eller annet betalere, lisens eller hva det blir for noe, synes at NRK er bra. Og da er det utrolig bra at dere har gjort denne jobben her, som jeg skal ta med meg tilbake til kulturministeren. Så vi tar med oss det inn i det videre arbeidet, som vi pleier å si når vi er politikere, med stortingsmeldingen som Stortinget skal behandle i høst. Men kan du, altså nå ser du at Hasse, han er veldig flink til å ordne ting da. Så han har ordnet en liten gavepakke til deg her. Det var utrolig fin. Kan du garantere at det her kommer du til å ha bruk for? Ja. Og hvis dere ikke kommer til å gi studentrabatt, for eksempel på lisens, om et par, om, la oss si ett år da. Det er jo alltid sånn når du er politiker at du skal prøve å innfri alle sine løfter på en gang, ja. Og så må vi gjøre det som heter å prioritere. Så jeg har jo fått med meg hvilke 5 av de 10 av de 600 som er valgt her i dag. Ja. Hvor mange er det som har deltatt på en avstemming av? Var det folk i hele landet? Var det ikke det? Ikke bare her i salen? Flere tusen først, så var det 2000. Flere tusen, ja. Flere tusen. Så dette er veldig viktig for oss å ta med oss inn i arbeid med meldingen. Ja. Så i tillegg til at Ole Vidvei skal få det, så skal jeg ta det med til alle de andre flinke departementene som hjelper oss med det her. Sånn at vi sørger for at vi vurderer nøye om vi skal gi studentrabatt eller mindre, fortsatt reklamefritt eller
hva som det aller viktigste. Det ikke sikkert vi kan innfri alle fem. Det ikke alle. Kom igjen da! Det ikke alle politikere som så troverdige, men nå blir jeg faktisk overbevist. Men du har et stort ansvar. Du skal sette deg ned med kulturministeren, og så skal du lese opp alt fra Hasses fine skrift. Ja, så bare ringer du hvis det noe. Men jeg synes det litt viktig, altså, dere, du snakker jo som du gammel, selv om du yngre enn meg, og du jo eldre enn dem. Jeg 92. Da jeg gikk på skolen, da jeg var på gymnasiet, som det het den gangen, så kom TV2. Før det så hadde vi bare en kanal på NRK. Og nå har du liksom bøttevis av kanaler overalt, og Netflix og alt YouTube og sånn. Det fantes ikke den gangen. Og det jo liksom, greia jo at det jo bare NRK som lager veldig mye på nynorsk, som lager ting fra hele landet, som lager ting om samer og kvener. Og Karl Johan lager Karl Johan, ikke sant? Så de lager de tingene som de som må tjene på reklameinntekter ikke gjør, fordi at det ikke lønner seg, fordi det ikke nok folk som vil betale for å se det. Så da det viktig at vi lager et NRK som alle i fremtiden har lyst til å betale for vi nødt til å betale for NRK hvis vi vil ha det. Du, fantastisk. Da det bare å begynne gåturen, for du skal gå tilbake til departementet. Som ligger i Fredrikstad. Ja, det kan følge live på nett. Det ligger i Fredrikstad. Jeg skal gå et stykke i hvert fall. Ja. Tusen takk. Vi gir deg i hvert fall en stor applaus på veien. Takk.